Hei alle sammen, og velkommen til På Ville Veier, et webinar om motorveiutbygging og miljø. Jeg heter Silje Ask Lindberg, og jeg er leder i Naturvernforbundet. Og vi har i flere tiår jobbet tett med den motorveiutbyggingen som har pågått i hele landet, nettopp med bakgrunn i miljøbelastninger som de utgjør. For vi står overfor to gedigne kriser. Det ene er klimakrisen, og det andre er naturkrisen. Og motorveiutbyggingen, den kan være en trussel mot begge to. Både på grunn av de utslippene som de legger til rette for, men også på grunn av de fantastiske naturverdiene som kan gå tapt når de bygges. Og i en årrekke så har vi sett at det har vært store problemer at verdifull natur forsvinner under nylagt asfalt. Men knapt noen gang har det vel vært planlagt så vanvittig mange store motorveiprosjekter som nå, og som vi også begynner å se at man planlegger svært overdimensionerte og unødvendige veier. Og i løpet av den neste timen så skal vi få belyst litt ulike sider av nettopp det her, og også med litt forskjellige eksempel. Om det er noen som har spørsmål underveis, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet. Og så skal vi ha satt av tid helt til sist for å svare på spørsmål, men hvis vi rekker, så kan vi også ta noen fortløpende. Og vi har med oss et briljant panel, vil jeg si. Både Holger Flåklitt, som er fagsjef i Naturvernforbundet, Morten Welde fra NTNU, Tom Skauge i Naturvernforbundet i Hordaland, Jørgen Ubisch i Naturvernforbundet i Arendal, og Nils Åge Jegstad, som sitter i transport- og kommunikasjonskomiteen på Stortinget, for Høyre, for Akershus. Så da er det, hvis noen har spørsmål, så er det som sagt bare å sende dem inn fortløpende, og så kommer vi tilbake til dem, forhåpentligvis til sist. Vi skal prøve å ta alt vi kan rekke, eller da midt innimellom når vi får tid. Men da vil jeg starte med å gi ordet til Holger Flåklitt, som er fagsjef i Naturvernforbundet. Vær så god, Holger. Tusen takk for det. Da håper jeg at dere har fått opp en PowerPoint her på skjermen. Og det som jeg skal begynne å snakke om, det er at vi har litt forskjellige typer utfordringer på veisida. Det er ikke sånn at alle veiutbygginger er av samme type. Vi har disse store veiene inn mot byene, som vi har en del diskusjon rundt. Det er jo eksempelvis dette her med E18 inn mot Oslo, som har en stor, har fått mye oppmerksomhet i det siste. Det skal vi ikke snakke noe spesielt om i dag. Vi skal snakke om disse motorveiene mellom landsdelene, som vi har fått et veldig stort press på å få bygd ut i det siste. Der har vi eksempler fra E18 som vi kommer videre inn på etterpå. Så har vi dette her med veier som erstatter ferje. Der er det jo ferjefri E39 som er en av de store utfordringene som vi sliter med. Blant annet Hordfast, som vi også får flere ord om etterpå. Det som er felles med disse utfordringene, som Silje også har vært inne på, det er at det er store inngrep, og det har konsekvenser for trafikkomfanget. Altså det blir gjerne mer biltrafikk ut av dette her når vi tilrettelegger for at det skal bli raskere og enklere å kjøre bil. Kan jeg si disse to bildene her, det til venstre er E39-utbyggingen mellom Kristiansand og Mandal, og det til høyre er Hordfast, som vi kommer til å høre mer om etterpå. Så er det om å gjøre å få denne presentasjonen til å gå videre der, ja. Når det er snakk om inngrep og utfordringen fra selve veibyggingen, så skal jeg vil starte med det først, og så si litt mer om det som går på trafikkonsekvenser etterpå. Og det er ikke sånn at Naturvernforbundet ikke ønsker noen veier i det hele tatt. Det er jo alltid noen som vil prøve å fremstille oss som noen som vil tilbake til hest og kjerre, men når jeg nå tar og viser disse eksemplene og disse konsekvensene, så er det forskjellen mellom det å bygge en ny firefeltsvei kontra å ruste opp en eksisterende vei, eller bygge en litt mer beskjeden vei, alle 2-3 felt med midtrekkverk, som er det som
som er standarden for veier som ikke har så veldig mye trafikk. Men hvis du skal opp på firefeltsvei, sånn som det er et stort press om nå, så gir det økte arealkonflikter. Når veiene skal tillate høyere fart, så må veiene lages rettere, og det blir gjerne større konflikter. Det vanskelig å komme utenom. Sånn som det bildet til høyre, det da et naturreservat som E6 ved Lillehammer nå planlagt å gå rett igjennom. Lågen Delta. Veldig verdifullt for fuglelivet, blant annet. Og så krever det mer areal når veiene blir bredere, det sier seg egentlig selv. Så det økte klimagassutslipp fra bygging. Da snakker vi om bygging av bruer, tunneler, mer asfalt, drivstoff som går med til å flytte masse, tunnelbygging, men det veldig mye materialer, og bredere veier krever mer dimensjoner. Så det ganske store klimagass fra byggeprosessen, som ikke har vært så mye fokus på i det siste. Så har vi også dette her med arealinngrep, at det også har en klimakonsekvens. Det ikke bare at natur, matjord og friluftsområdet går tapt, som viktig for Naturvernforbundet i seg selv, men det også det at når du fjerner skog, ødelegger myr og gjør andre inngrep i naturen, så har det også en stor klimapåvirkning. Så det dette her med veiens konsekvenser for kjøretøy, trafikkomfang og så videre. Disse veiene som nå planlegges jo planlagt bygd for høyere fart. 110 km i timen den standarden som det nå bygges for, og noen vil jo bygge for enda høyere hastighet. Det gir økt drivstofforbruk og CO2-utslipp, sett i forhold til en god 2-3-feltsvei hvor fartsgrensen kanskje på 80-90 km i timen. Så gir, og det å gå opp til 110 har en ganske stor påvirkning. Så det noen som tenker at jo, i fremtiden så bilene elektriske. Det fortsatt noen år til vi der, men selv i en sånn situasjon så blir det problematisk. Det blir ganske stor forskjell i strømforbruk på å kjøre i 80, 90 og 110. Og det gjør igjen at bilenes rekkevidde blir kortere, det blir vanskeligere å få til det grønne skiftet, elbilene blir mindre attraktive, eller vi må også inn med større batterier, som gjør at hele omstillingen blir dyrere, og får sannsynligvis også et betydelig større klimafotavtrykk fra å bygge store batterier som da må inn i disse bilene, fordi vi skal kjøre fortere. Så det mye mer betydelig med støy når farta går opp. Det øker mye mer enn det proporsjonale, så her har vi betydelig større utfordringer. Svevestøv øker. Altså bildekk som sliter mot asfalten gir mer støv, jo høyere fart det er. Det skaper også mikroplastutslipp som av ganske stort omfang. Veitrafikken har den desidert største kilden for mikroplastutslipp i Norge. Dette altså de direkte konsekvensene av økt fart. Men den indirekte effekten da enda mer alvorlig, fordi når det går raskere å kjøre, så blir det også mer biltrafikk. Jeg har ikke tenkt å gå i dybden på det, det kunne vært et eget webinar, men når reisetiden går ned, når det går fortere å kjøre, så blir det mer bilkjøring, fordi folk kan pendle over lengre distanser for samme tidsbruk, bosetter seg lenger unna jobben, finner andre reisemål, som lenger unna, nettopp fordi det går raskt å kjøre, så det mer attraktivt å gjøre det. I tillegg så konkurrerer jo da også bilen mer med tog og buss når det går fortere. En buss har ikke så høye fartsgrenser som 110, sånn at i tillegg til at det blir mer reising totalt sett, så styrker også bilen seg i konkurransen med kollektivtransport og så videre. Og da slår vi også beina under mulighetene for å satse mer på jernbanen, som det også noe som mange ønsker og som kan bidra positivt. Men det blir jo da vanskelig å få til når bilen har styrket sin konkurransekraft betydelig. Så det verdt å nevne før jeg går videre at mer biltrafikk som følge av veibygging, det teller positivt inn i det samfunnsøkonomiske regnestykket. Og så det mange av de negative effektene som følger av det, som ikke tatt med i regnestykket i det hele tatt. Så litt før tiden renner ut for meg om dette med at utfordringene stadig blir større på veisiden for oss som er opptatt av natur og miljø. I 2016 så fikk vi et nytt selskap som heter Nye Veier AS. Det jo etablert for å bygge motorvei.
Det ikke et selskap som Statens vegvesen som skal balansere ulike hensyn, sykkel, gange, kollektivtransport, arealplanlegging og så videre. Nye veier et motorveiselskap som ikke forholder seg til dette nullvekstmålet for byene eller disse byvekstavtalene som regjeringene de siste årene har jobbet med å få til for å begrense biltrafikken i byområdene. Så det en ny aktør som en motorveiutbygger, enkelt og greit. Og mange av de veiutbyggingene av motorveier som har vært gjennomført tidligere har jo hatt en samfunnsøkonomisk, kanskje en positiv nytte. Mange har ikke hatt det, men det som forholdsvis nytt nå, det at det kommer stadig forslag om å bygge store, overdimensionerte motorveier på strekninger som det nærmest var utenkelig å gjøre det før. Og det har gjort at nye veier ønsker da firefelts motorvei for 110 km i timen på strekninger helt ned mot 6000 kjøretøy i døgnet. Jeg skal ikke bruke masse tid på sånne tall, men det lave trafikkmengder. Det på trafikkmengder hvor det i dag skal bygges to eller tre felt med midtrekkverk og 90 km i timen. Og hvis den standarden legges til grunn, hvis det ønsket om å bygge firefeltsvei som Nye Veier har hatt, blir imøtekommet av myndighetene, så har Statens vegvesen regnet ut at det vil både være samfunnsøkonomisk ulønnsomt på de eksemplene de har regnet på, men det vil føre til en merkostnad på hele 150-600 milliarder kroner. Og da griper vi rett inn i prioriteringene i samferdselssektoren. Hvis det nå skal bli sånn at du skal bygge firefeltsvei helt ned til de lave trafikkmengdene jeg nevnte, så vil det bli enorme midler som må kanaliseres inn til veisektoren for å tilfredsstille en sånn standard, framfor å ha en to-trefeltsvei med midtrekkverk og 90 km i timen. Og det, som sagt, dette overdimensionerte veier. Kanskje blir enda mer overdimensionert i fremtiden når det kommer ny teknologi. Nå har vi jo møter på web. Kanskje blir det mer av det i fremtiden, uavhengig av korona. Kanskje kan bilene kommunisere bedre sammen, slik at de ikke trenger så mye veikapasitet, og så videre. Og så det jo alle disse negative effektene for miljøet, da, som bredere veier fører til, som jeg nevnte i stad, og mye av det ikke tatt med i lønnsomhetsberegningene i når Nye Veier og andre aktører prøver å framstille sine prosjekter som gode. Det også verdt å huske på at firefeltsveiene, de smale firefeltsveiene som Nye Veier har ønsket, de faktisk mer trafikkfarlige enn en to- og trefeltsvei med midtrekkverk. Så det vi i ferd med å gjøre nå, det å erstatte gode to-trefeltsveier, for eksempel gjennom Agder, oppover mot Lillehammer og andre steder, med veier som mer trafikkfarlige, i større utslipp og store naturinngrep, og så de sannsynligvis ikke samfunnsøkonomisk lønnsomme heller. Det siste jeg skal si at all den biltrafikken som kan komme ekstra som følge av disse veiene her, det vil jo også true nullvekstmålet for byene. Og det heller ikke kommet med som noen kostnad i de regnestykkene som Nye Veier og andre aktører har for å prøve å legitimere sine utbygginger. Så det var det overordnet jeg skulle si. Og da tenker jeg at vi kan gå videre, Silje, hvis det ikke har kommet noen spørsmål da. Vi går videre, vet du, og så sparer vi oss enda litt tid til spørsmålene. Da det sånn at neste person ut nå, det Morten Velde, som forsker på konseptprogrammet til VNTNU, som skal snakke litt om vi egentlig velger riktig utbyggingskonsept i et samfunnsøkonomisk perspektiv. Så da gir jeg ordet til deg, Morten. Vær så god. Tusen takk for det, Silje. Skal vi se. Sånn. Ja, da ser dere skjermen. Kjempefint.
Yes, jeg må være litt effektiv her. Jeg ble oppfordret med Holger til å ta det på 10 minutter. Så det her kunne jeg holdt på med å snakke om i timesvis, selvsagt, men da får man nøye seg med den tiden man har fått. Jeg jobber som sagt i et forskningsprogram som heter for Konsept på NTNU. Vi driver forskning på store statlige investeringsprosjekt, hvorav en god del er vei- og jernbaneprosjekt. Og man kan jo spørre seg noen gang hvorfor vi trenger alle disse nye veiene. Og for mange så er jo ny vei nærmest et mål i seg selv, men det viktigste er jo selvsagt å oppnå en eller annen form for effekt for brukerne i form av redusert reisetid, så vi kommer nærmere arbeidsplasser og bedrifter, kommer nærmere hverandre, vi får mer trafikksikre veier og så videre, og i sum så er tanken at det skal være positivt for samfunnet. Og det er jo helt umulig å tenke seg dagens velstandsnivå uten de forbedringene i transportinfrastruktur som vi har vært vitne til de siste 100 årene. Det er helt umulig. Men det er klart, det her har jo en kostnad, og kostnaden den bør jo være lavere nytten til veiene. I tillegg så er det en del politiske mål som spiller en viktig rolle. Holger var jo inne på det nullvekstmålet, og det er en rekke politiske mål som ikke nødvendigvis kan måles i kroner og øre, som også kan være viktig å ta hensyn til ved planlegging av veiprosjekt. Og store veiprosjekter er underlagt et ganske grundig og omfattende planleggingsregime, hvor i utgangspunktet så skal alle prosjekter være gjennom en konseptvalgutredning, hvor man vurderer ulike alternativ som skal løse et problem. I mange tilfeller så er jo det beste løsningen på et problem å gjøre ingenting eller forbedre dagens situasjon litt, men i mange tilfeller så velger man et utbyggingsalternativ som regjeringen beslutter å planlegge videre på, og som da blir underlagt videre planlegging i henhold til plan- og bygningsloven gjennom kommunedelplan og reguleringsplan, som jeg er sikker på at mange av dere er veldig kjent med. Og før Stortinget eventuelt kan fatte en endelig investeringsbeslutning, og det er ikke sånn at beslutning etter KVU og inkludering i nasjonal transportplan er en formell investeringsbeslutning. For du kan jo planlegge lange tider, og planlegging og utredning kan jo komme frem til at det her er en dårlig idé. Så det er derfor at vi bruker mye tid i tidlig fasen på å undersøke om er det her en riktig løsning, er det på et riktig kostnadsnivå og så videre, før man eventuelt kan starte utbygging. Og det er ulike valg i ulike planfaser. Den innledende fasen er jo på mange måter den viktigste. Valg riktig konsept. Skal vi velge å bygge en ny motorvei? Skal vi satse på jernbane? Skal vi gjøre ingenting? Eller skal vi løse våre mobilitetsbehov gjennom på andre måter? Og når vi først har valgt konsept, da, og la oss si at vi har valgt en motorveikonsept, da er neste spørsmål hvor skal veien gå? Og da er det jo en del valg underveis. Skal vi legge veien gjennom et naturreservat, skal vi dumpe massen i nærliggende våtmarksområder, skal vi legges i tunnel eller i dagsone og så videre. Så det er mange viktige valg underveis her. Og i det her så er jo samfunnsøkonomisk analyse, det er jo et viktig verktøy både i forbindelse med konseptvalgutredninger og i konsekvensutredninger. Og det er jo en beregningsmåte, det er ikke noe som er funnet på i Norge her, det er helt i tråd med internasjonal beste praksis. Man forsøker å kvantifisere i kroner da, det er fordelene og ulemper som et tiltak kan føre til. Og det her handler om befolkningens betalingsvillighet er høyere enn kostnaden ved å gjennomføre det. Og det er jo selvsagt ikke ensbetydende med hva som er bra for samfunnet, men det her er noe som skal gi våre beslutningstagere beslutningsstøtte og gi dem litt ekstra kunnskap om hva som karakteriserer gode og nyttige prosjekt kontra mindre gode og mindre nyttige prosjekt. Men som en Holger var inne på, så samfunnsøkonomisk lønnsomme prosjekt, de er jo gjerne karakterisert for at de har høy trafikk, fører til store tidsbesparelser, og fortidsvis ikke koster alt for mye. Og mange av de prosjektene de har allerede realisert. Du sammenligner reisetiden mellom Oslo og Trondheim i dag, kontra hvordan så mellom Oslo og Trondheim for 50 år siden, så er det tidsbesparelsene vi kan oppnå i dag, de er relativt marginal kontra de tidsbesparelsene vi oppnådde med fortidens prosjekt. Og dette er jo på ingen måte noen eksakt vitenskap, men det er jo ikke analytikeren eller planleggeren som skal avgjøre hva som er riktig, det er det politikerne som skal gjøre.
Og hvis vi sier samfunnsøkonomisk analyse og samfunnsøkonomisk lønnsomhet, så tenker vi normalt at det handler om kroner og øre, men sånn som Vegvesenet planlegger, og som Nye Veier også planlegger med, eller benytter, så skal analysen også inkludere en vurdering av de ikke-prissatte konsekvensene. Og ikke bare det ene hjørnet med de prissatte konsekvensene, men også ha med konsekvenser for dyr og natur og miljø og så videre. Men når de er ikke-prissatt, så er de ikke en del av regnestykket som sådan. Altså de prissatte konsekvensene som påvirker netto nytte, det er sånne ting som støy, luftforurensing, klimagassutslipp. Mens ikke prissatte konsekvenser som blir beskrevet mer verbale ordelag, det er kanskje det vi, noen av oss er mer opptatt av, det som påvirker vann og elver og skog og fjell og så videre. Og det er en del utfordringer med de ikke prissatte konsekvensene. Så selv de prissatte miljøkonsekvensene, de utgjør normalt en veldig liten andel av både nytte og kostnader. Prisene som benyttes er veldig lav, og metodikken varierer mye. Og skulle det vært inkludert? Ja, kanskje, kanskje ikke. Hvis vi inkluderer det, så tror jeg at det fort har blitt enda mindre betydning. Og hva er det et lønnsomt prosjekt? Altså, I de aller fleste tilfellene så er et lønnsomt prosjekt det er de prissatte konsekvensene. Jeg vet at Nye Veier de sier jo gjerne at i våre lønnsomhetsvurderinger så inkluderer vi også de ikke prissatte konsekvenser. Og det gjør de jo. Men et lønnsomt prosjekt er et prosjekt med positiv netto nytte. Det kan likevel ha veldig negative miljøkonsekvenser eller ikke prissatte konsekvenser selv om det har positiv netto nytte. Uansett, selv et ulønnsomt prosjekt trenger ikke være et positivt prosjekt i form av positive effekter for miljøet. Så både lønnsomme og ulønnsomme prosjekter kan ha veldig negative konsekvenser. Det er ikke så at ulønnsomme prosjekter er bedre enn lønnsomme prosjekt. Og ja, Holger var jo inne på at samferdsel har jo vært et satsingsområde for dagens regjering. Da tenker vi at da har samfunnet fått veldig mye igjen for det store summene som samfunnet har brukt på veiutbygging og jernbaneutbygging og så videre, men sannheten er jo den motsatte. At vi har aldri tidligere brukt så mye penger på nye prosjekter og fått så lite tilbake. Og siden vi startet med Nasjonal transportplan for 20 år siden, så har jo beregningsforutsetningene i de samfunnsøkonomiske analysene endret seg dit hen at alle prosjekter er egentlig mer lønnsomme enn de var for 20 år siden. Likevel så er andelen ulønnsomme prosjekter rekordhøy, og det er nok noe av bakgrunnen for opprettelsen av Nye Veier og at regjeringen har sett seg litt lei på den store ineffektiviteten i sektoren, men klart det, Nye Veier kan heller ikke trylle. Så har man først valgt et konsept til firefelts motorvei i et relativt tynt befolket del av landet med relativt lite trafikk, så det er veldig mye til at det prosjektet blir lønnsomt. Eneste måten det kan bli lønnsomt på, det er jo at trafikken øker voldsomt i fremtiden, og da er jo firefelts motorvei kan være et effektivt virkemiddel. Og ja, regjeringen ga oss rene ord for pengene. Når de i den nasjonale transportplanen som vi er inne i, så vil de starte opp 140 nye prosjekter i planperioden, som var beregnet å gi en netto nytte på minus 179 milliarder kroner. Klart her er ikke penger som går, altså det er ikke penger, positiv netto nytte, det er ikke penger som kan putte i lommeboka og bruke den andre, og motsatt. Men det investeringsnivået som er inne, det er penger som kunne vært brukt til andre ting. Og det gir i liten grad noe positiv avkastning for samfunnet. Men som jeg har tenkt på, vi har også en del politiske mål som ikke alltid er helt forenlige med lønnsomhet. Byvekstavtalen, nullvekstmålet. Det er mange som mener det er fornuftig, men det er ikke nødvendigvis noen samfunnsøkonomisk lønnsomt ved det. Eller ikke spredt bosetting, distriktspolitikk, det er jo veldig ulønnsomt. Et klimaperspektiv så er jo byen vinneren på mange måter. Og klima og biologisk mangfold, her har vi jo mye mål som mange er enige i, men som ikke nødvendigvis er samfunnsøkonomisk lønnsom av den grunn. Men det kan være helt politisk ønskelig eller helt nødvendig å måle. Så altså
det som jeg prøvde å forklare innledningsvis, det med samfunnsøkonomisk analyse, det kan si noe om godheten eller egnetheten til prosjektet, men det er ikke noen fasit på hvordan samfunnet skal fordele ressursene sine. Så helt avslutningsvis, altså vi bygger, jeg har vært inn på det at vi bygger veier for å oppnå en effekt for brukere eller for samfunnet. Veier som ikke gjør noen effekt for brukere og for samfunnet, som, hvor du nærmest ikke sparer noe tid i det hele tatt, og hvor kanskje trafikksikkerheten blir verre, den bør vi i alle fall ikke bygge. Og ideelt sett så bør nytten være større enn kostnadene. Jeg vil heller gjennomføre et samfunnsøkonomisk lønnsomt prosjekt med negative miljøkonsekvenser enn et samfunnsøkonomisk ulønnsomt prosjekt med negative miljøkonsekvenser. Det siste er jo nærmest meningsløst. Men alle store utbyggingsprosjekt, enten det snakker om et nytt sykehus, en ny motorvei eller en ny jernbane, har stort sett negative virkninger for naturen. Men som en Holger var inne på, vi er inne i en rivende teknologisk utvikling, og politiske målene er jo under forandring, som kan gjøre mange av dagens prosjekter mindre aktuelle. Siste måneden så har det vært nesten tomt på mye av veiene i det området hvor jeg bor. Jeg bor i en av de tettest befolkede områdene i Norge, bortsett fra Oslo-området. Rikelig med kapasitet både på kollektivtransport og på veien. Skulle det fortsette av en eller annen grunn, så ville behovet for nye veier kunne reduseres. Yes, det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk for det, og da, siden det var så god å holde tidsskjemaet, så rekker vi faktisk å ta inn et spørsmål allerede nå, før vi går videre til neste. Og da, Holger, har det kommet noen spørsmål? Ja, vi har fått inn et par. Det ene er litt generelt, og kan vi se om det passer best til slutt, men det er et som går helt spesielt til på Mortens innledning her, og det er et spørsmål fra en som heter Arvid. Hva når Nye Veier hopper over konseptvalgutredning, som for eksempel E16 Kløfta Kongsvinger? Har du noen kommentar til at det faktisk er en god del utbygginger hvor dette her ikke skjer? Altså de grunnleggende spørsmålene blir sannsynligvis ikke stilt. Ja, det er anledning til å hoppe over konseptvalgutredning hvis det ikke er et reelt konseptuelt valg. Akkurat i det området der så vil jeg nå kanskje si at det er noen ulike valg, men jeg tror ikke det er Nye Veier som hopper over det. Det er en politisk beslutning i så fall på departementsnivå om det skal gjennomføres en KVU eller ikke. Så her tror jeg det er Nye Veier som spiller den melodien som statsråden ønsker, men man bør kanskje ikke skyte på pianisten i dette tilfellet. Takk for det, og tusen takk for veldig interessant innledning. Og det er som sagt også bare å skrive inn spørsmål i chatten. Vi har til slutt satt av tid også til å svare på spørsmålene, så også de spørsmålene som har kommet inn nå, dem kommer vi til å komme tilbake til sist. Men da er neste bolk, og nå har vi en bolk hvor vi har med to av dem som jobber i Naturvernforbundet, i lokallag og fylkeslag, som skal snakke litt om litt sånn ulike utbyggingsplaner som er, og utfordringen med dem. Og da er det først så er det Tom Skauge i Naturvernforbundet i Hordaland, som har brukt svært mye tid på å jobbe med eller mot Hordfast. Vær så god, Tom. Tusen takk. Skal vi se om jeg klarer å få frem... Ja, vi hadde en øvelse. Der var han, ja. Skal vi se. Ser dere presentasjonen min? Ser dere presentasjonen min for eksempel nå? Ja, det er bra. Jeg skal si noe om Hordfast. Det er sånn at dette inngår i Nasjonal transportplan, som er under arbeid nå. Vi har jobbet i lang tid mot dette prosjektet, og historisk sett så er dette et prosjekt som mange på, i Vestland har betraktet som et distriktspolitisk prosjekt, altså et prosjekt der man skulle få sugerøret ned i den store statskassen, slik at ikke alle pengene, samferdselspengene går til Østlandsområdet. Så liksom det er den moralsk høyverdige begrunnelsen, det er tiden inne for å bruke veipenger også på Vestlandet.
Og derfor så har de også laget denne planen helt fra Trondheim til Kristiansand, som etter hvert begynte å bli veldig, veldig kostbar. Og nå, når Statens vegvesen kom med sitt forslag, så har, vi vært veldig aktive i saken, også tidligere, men jeg skal si litt om selve prosjektet og hva vi har gjort. For det første så har vi gjort en masse indirekte arbeid på en måte for å berede grunnen for dette. Det ene er at vi har laget en strategi om kollektivtilbud. Det gjelder særlig for Bergen, da, men det har jo betydning for dette prosjektet. For i Bergen er det 25% underkapasitet, altså allerede 25% for mye biltrafikk på det veinettet som finnes. Så det å da putte en firefelts motorvei med kanskje 12.000-15.000 ekstra biler inn til Bergen sør, det vil jo da undergrave muligheten for å få et velfungerende trafikksystem i Bergen. Så har vi laget en strategi om naturmangfold, også for Bergen, men det er jo gjelder da selvfølgelig, eller relevant for mange, ettersom dette kom tilfeldigvis helt rett etter at FNs panel la frem sin rapport i Paris. Så vi var veldig heldige med timingen der, selv om vi ikke var klare da vi begynte med arbeidet. Vi har også jobbet veldig mye på ja-siden, nemlig støttet den store elektriske fergesatsingen som har vært i Hordaland. Og det er jo sånn at alle de fylkeskommunale fergestrekningene her i fylket, de skal over og i ferd med å komme over på elektrisk drift. Sånn at det gir jo et vanvittig bra alternativ til den veiutbyggingen, og ikke minst fjordkryssingen som er foreslått. Akkurat når det gjelder E39 over Bjørnefjorden, det er jo en riksvei, det er den eneste som foreløpig ikke er foreslått omgjort til elektrisk, og fordi at den er litt for lang, men den er det også mulig å tenke seg kan bli renere i fremtiden med andre drivstoff. Så kan jeg bare vise dere her hva som er geografien. Det er nemlig Os her oppe på toppen, og så er det Tysnes, Reksteren. Og det mest dramatiske prosjektet her, det ene er at det kommer... Nei, det var ikke... Skulle ikke over der, litt tilbake igjen. Det mest dramatiske her, det er jo den veitraséen over Reksteren her, som vil ødelegge veldig mye uberørt natur. Sjelden kommer tilbake til det. Mye myr. Og denne her enorme broen her, fjordkryssingen over Bjørnafjorden, som blir en gigant flytebro. Og Bjørnafjorden er jo en veldig en naturperle for vår del av landet. Hvis jeg har tid, så viser jeg denne videoen her. Skal vi se. Noen har kanskje sett den. Får du det til, Tom? Vi ser i hvert fall ingen video. Dere ser ingen video. Oi, oi, oi. Jeg tror du, når du deler skjermen, så deler du skjermen på den PowerPointen. Men hvis du prøver å velge YouTube. Da må vi jo øge med. Ikke alltid teknikken. Nei. Da får vi ta, og unnskyld meg, jeg skal få han vekk igjen her. Jeg tror jeg går videre på presentasjonen da, siden ikke jeg får det til. Jeg er jo ikke ekspert på dette. Men her er i hvert fall Bårdsundet. Ser dere det nå? Ja. Ja. Dette er da en av de idyllene som denne roen og veien skal ødelegge. Her ser dere en av grunnene til at det er særlig viktig. Altså, vi har jo da faktisk bare de siste 5-6 årene oppdaget at vi har temperert regnskog på Vestlandet. De lokalitetene av unik kald regnskog ligger jo her, og blant annet midt i det området denne veien skal gå forbi, så har vi funnet mange viktige lokaliteter av sjelden regnskog. Og vi har da prøvd å også være offensive, ikke bare nei, så vi har jo foreslått å utrede Søre Bjørnafjorden Nasjonalpark, som dere ser her. Det dere ser inntegnet her, det er forskjellige observerte lokaliteter over kald regnskog og andre naturverdier som er viktig å ta vare på. Og veien den vil krysse over Bårdsundet her og ødelegge mange av disse lokalitetene. Og her, vi lanserte dette her under valgkampen i fjor, og
Selv om det er mange partier som ikke som nikker og bukker og synes det er hyggelig, så er vi jo relativt alene. Det er bare noen få partier som støtter denne. Men det å ha et reelt alternativ til å ødelegge området med en gigantisk motorvei, 4 felt, 110 km i timen, det er kjempeviktig. Så dette la vi frem foran valget i fjor høst. Det som er viktig er at vi står ikke alene i denne saken faglig og saklig sett. Altså fylkesmannen i Hordaland, han har jo uttalt at dette prosjektet er trolig det største naturinngrepet i Hordaland i moderne tid. Altså dette er alvorlig, det er ikke bare Naturvernforbundet, også statens mann i fylket ser på dette som svært alvorlig. Og her ser jo dere, vi har også anmodet oss samferdselsministeren om å utrede et moderat alternativ for E39, nemlig å bare fortsette den veien vi har og forbedre den på noen steder med gang- og sykkelvei, kanskje 3 felt der det er nødvendig. Det mener vi er et bærekraftig alternativ for E39 langs kysten. Og vi er, som Holger sa, ikke motstandere av fremkommelighet, så lenge det er på naturen og miljøets premisser. Her er de faktorene vi mener gjør det viktig å tenke nytt om dette, for denne planen har jo forelagt i mange, mange år. Det ene er at FNs bærekraftsmål er jo nå blitt bedre kjent enn før. FNs rapport om naturmangfold. Vi har ny kunnskap om kald regnskog på Reksteren. Den grønne fergerevolusjonen, altså det alternativet som fylket her har vist, og som nå har gitt smittevirkning langs hele kysten. Og til slutt, denne her ekstremt overraskende manglende utredning av ikke prissatte konsekvenser. Og da er det ikke sånn at det ikke er utredet, for det er det. Men det er ikke, når man kommer til konklusjonen, så er det helt ut av konklusjonen. Her ser dere alle de fergestrekningene som nå blir elektrifisert. Det er jo en fantastisk fremgang. Og her ser dere da en av de argumentene vi har brukt mot denne her samfunnsnytten, som vi har nevnt før i dag. Det er jo sånn at det virker jo som om det er sikker kunnskap til dette. Men når vi har gått inn og lest de forskjellige rapportene, så ser vi det at denne samfunnsnytten har forskjellige faktorer i nesten alle rapportene. Så det er et veldig bevegelig mål. Dette som ser ut til å være en entydig faktastørrelse med tall, den varierer fra rapport til rapport, og det er ikke mulig å ta det på alvor, sånn som denne her faglige utredningen har skiftet karakter opp igjennom i utredningen. Jeg går inn for landing, og litt av poenget her det er selvfølgelig å vise konteksten og kontekstualisere det vi holder på med. Og en av disse måtene å se bærekraftsmålene på som er gjort i Stockholm, det er jo å vise at vi må lage et hierarki av FNs bærekraftsmål. Og der er det nettopp livet på land og livet i vann, altså biosfæren. Og også på andre siden rent vann og klimahandling som er det vesentlige for å få redde verden, og da er det sånn at vi setter inn våre aksjoner i dette litt større perspektivet. Oppsummert, miljøfaglig så har jo vi måttet jobbe hardt med å tilegne oss god kunnskap om naturødeleggelsen, blant annet ny kunnskap om kald regnskog. Samfunnsnytteargumentet har vi torpedert. Vi har kontekstualisert dette med de to rapportene. Vi har også vist at denne 4-felts motorveien er helt utenfor et hvert magemål når det gjelder hvilke trafikkmessige utfordringer den skal løse. Klimaeffekten, der de selv hevder at dette er et positivt klimaprosjekt, fordi du tar vekk flytrafikken mellom Bergen og Stavanger, og en del ferger som da forurenser i dag. Vi har dette presset på bærekraftsmål i byene, og ikke prissatte konsekvenser som er horribelt, at det er fullstendig vekk i konklusjonen. Politisk så er det sånn at den politiske alliansebyggingen har vært viktig. Vi har jobbet veldig hardt og seriøst med de aller fleste politiske partiene, og jeg tror Naturvernforbundet har en veldig høy stand, altså høy respekt i de politiske partiene i Hordaland. Selv om de ikke er enige med oss, så lytter de til oss, og vi blir alltid invitert til å legge frem vår sak. Vi har brukt allians med kommunene, og det interessante her er jo at Os kommune, Søviknesen kommune, den har jo nå snudd i den nye Bjørnafjorden kommune. Så de har snudd og er nå motstander av dette prosjektet, som var hans baby, for å si det sånn. Fylkesarbeidet har jo vært viktig, og vi klarte ikke å få et flertall i fylket, men vi klarte å sikre at fylket ikke gikk inn for noen av disse prosjektene. Vi har jobbet med tillit, vi har jobbet mye med presse, vi har jobbet med denne motinstitusjonen, altså nasjonalparken,
Og vi måtte også kjøre bompengeargumentet, for det er sånn at det koster nå mellom 600 og 800 kroner å kjøre denne veien, slik at det er meningsløst som et utviklingsprosjekt å få folk over denne broen med den prisen. Jeg tror jeg sier takk for meg der. Tusen takk for det, Tom. Da skal vi gå videre, og da er det sånn at det neste som vi har med oss, det er da så Jørgen Ubisch, som er i Naturvernforbundet i Arendal. Og her har det også vært en vei som man har jobbet mye med, og det er jo da E18 over, eller E18 Sørlandet heter det. Så vær så god, Jørgen, ordet er ditt. Hører dere nå? Flott. Ja, jeg er i Naturvernforbundet i Arendal. Vi har jobbet med E18 på strekningen Dørdal-Grimstad. Vi har i hovedsak nå jobbet med den første delen som går mellom Dørdal og Tvedestrand. Og for å si noe veldig kort om den veien, så er det slik at samfunnsmessig nytten av den er slik at for hver krone som blir investert, så taper vi 33 øre. Og da er det forutsatt at i bompengeperioden så skal tungtrafikken øke med 40% og den øvrige biltrafikken med 30%. Nye Veier har her foreslått en firefelts motorvei med fartsgrense 110. Det er en vei i dag som har en årsdøgnstrafikk på en 8-10 000. Det vil si at man utmerket godt kunne greit seg med 2+1 med midtdeler. Resultatet av Nye Veiers forslag i forhold til det som man kunne ha greit seg med, er at man bruker dobbelt så mye areal og får et dobbelt så stort klimagassutslipp. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å si så mye om veien. Jeg har egentlig mest lyst til å si en del om hva vi har gjort og hva vi har fått til i forhold til det vi har gjort. Og for det første så vil jeg si at vi har stort sett vært to stykker som har jobbet med dette. Vi har prøvd å få med flere, men det har vært vanskelig. Vi har vært veldig flinke byråkrater. Vi har skrevet høringsuttalelse til planprogram. Vi har skrevet høringsuttalelse til kommunedelplan. Vi har skrevet en rekke avisinnlegg. Blant annet så har vi prøvd oss å fremstille høringsuttalelsene våre på en mer kortfattet og folkelig måte. Vi har prøvd oss å få en fellesuttalelse for de naturvernforbundene som er berørt av denne veien, det vil si Rogaland, Agder og Telemark. Og det greide vi. Og den uttalelsen den kom fra fylkeslagene og en rekke lokallag på strekningen. Og uttalelsen kom i lokalavisene på strekket. Uttalelsen snakket mot å bygge en så overdimensjonert vei, og den snakket om det store naturtapet som denne veien vil gi. Vi har blitt intervjuet i Tvedestrandsposten og i Agderposten. Vi har hatt møte med nestleder i den regionale plankomiteen, som også er varaordfører i Arendal. Vi har lagt ut diverse artikler på Naturvernforbundet i Arendals Facebook-side. Da det regionale planutvalget skulle ha møte i Risør for å snakke om grunnlaget for bompengeproposisjonen, så delte vi ut løpsedler på utsiden. Vi har vært på møte og hørt på møter i det regionale planutvalget. Vi har vært på Nye Veiers dialogmøter. Vi har hatt møte med Nye Veier. Vi har vært medarrangør på befaring for foreslått trasé på Randeklev i Arendal, og vi har vært på befaring på Skjerkholt i Tvedestrand.
Vi har også hatt diverse møter og samtaler med andre som mot denne veien. For eksempel Bevar Feviksmarka. Vi har lest mye. Jeg tror vi har vært gjennom bortimot 2000 sider med dokumenter. Kommunedelplanen var jo bare den alene var på 300 sider. For en sånn kommentar så kan jeg jo si at det mest irriterende å lese det er Nye Veiers dokumenter som er fylt opp av propaganda. Det er nesten sånn føler Nord-Korea eller Kina. Vi ga opp å ha møte med kommunepolitikerne i forkant av bompengevedtaket. Det var veldig lite respons. Og vi har jobbet for å få et størst mulig mindretall i fylkeskommunen mot at fylkeskommunen skulle gi en garanti for bompengefinansieringen. Hvis vi skal si noe om de resultatene vi har oppnådd, hva slags erfaringer vi har, så er det slik at vi leverte jo høringsuttalelser i motsetning til det som vanligvis skjer når planlegger skal uttale seg om høringsuttalelser, nemlig komme med faglige kommentarer, så gjorde ikke Nye Veier det. De kom bare med noe alminnelig sånn tulleprat. Dessuten så sa Nye Veier veldig klart ifra at de hadde ikke noe med drift og vedlikehold og fremtidig trafikk på veien. Altså de forholdt seg kun til selve byggingen. Litt rart. De sier veldig klart at det de gjør, det er å planlegge og bygge veien. Et overveldende flertall av kommunepolitikerne i de berørte kommunene stemte for å be Stortinget om å bompengefinansiere veien. Ifølge veiloven kan ikke regjeringen be Stortinget om å bompengefinansiere veier. Så det vi her har er en lokal oppfordring fra Stortinget om å bevilge penger til en vei som er initiert og drevet frem av regjeringen. Dette forsto vi ikke i begynnelsen. Det er først etter årsskiftet at vi forsto at ifølge veiloven så er det kun lokale veiinitiativer som kan bompengefinansieres. Jeg tror heller ikke at politikerne i utgangspunktet var klar over dette her. Når vi spurte om hvem som hadde bestemt at veien skulle bygges, så henviste de bare til storting og til regjering. Vi tenkte litt at hadde vi visst at hvordan den formelle prosessen var ifølge veiloven, så hadde vi kanskje kunnet ta tak i dette her arbeidet med kommunepolitikerne på en annen måte. Når vi var på orienteringsmøtene til Nye Veier eller dialogmøtene, så viste Nye Veier til at deres oppdrag var å bygge firefelts veier. Og det var i grunnen det som de skulle gjøre. Først da Nye Veier presenterte grunnlaget for bompengeproposisjonen, altså et grunnlag som kommunepolitikerne kunne ha når de skulle ha sin diskusjon om de skulle be Stortinget om å bompengefinansiere veien, så sa Nye Veier at veien ville ikke bli bygd dersom ikke politikerne gjorde det. Det er slik at hvis ikke politikerne stemte for dette, så ville det ikke bli noen vei. I realiteten var jo det en trussel om at hvis ikke man stemte for Nye Veiers forslag til forbedring av E18, så ville det ikke bli vei,
eller veien ville bli forskjøvet ut i ubestemt fremtid. I fylkestinget så ble det en rimelig greit, et rimelig greit mindretall mot bompengefinansiering. Mindretallet bestod av Miljøpartiet De Grønne, SV, Rødt, Fremskrittspartiet, Demokratene, en slenge fra Arbeiderpartiet, Pensjonistpartiet og de kristne. Alt i alt en nok så uheldig allianse. Jeg tenker at i forhold til stortingsbehandlingen, så er det greit at det finnes et såpass stort mindretall i fylkestinget mot bompengefinansieringen. Men det er jo samtidig at de stortingspolitikerne som vil gå imot veien, de må jo da trosse et lokalt initiativ for ny vei. Det jeg tenker er at motstanden mot disse overdimensionerte veiene er dårlig organisert. Organiseringen av motstanden matcher på ingen måte veiprosjektene. Det veiprosjektet som vi har jobbet med går gjennom 7 kommuner og 2 fylker. Og da nytter det ikke at motstanden er et lokallag i Naturvernforbundet og lokale aksjonsgrupper som slåss for sitt nærmiljø. Heller ikke de grunneierne som ikke vil ha veien på sin eiendom, utgjør særlig motstand mot prosjektet. Det er vanskelig å bygge opp konkret argumentasjon mot denne type veiprosjekter. Det er greit å presentere omfanget av konkret naturtap og klimagassutslipp for politikerne, men det virker ikke. På tross av politikerne i tiltredelses- og programtaler mot klimagassutslipp og forvern av natur. Det er lett å si at vi taper så og så mye areal. Det er lett å si at det blir så og så store klimagassutslipp. Men noe mer konkret. Hva slags virkning dette her har på naturen, det er vanskelig å vise. Når det gjelder størrelsen på klimagassutslippene fra denne veistykket her, så har vi tatt bryet med oss å se på det. Og vi har funnet ut at byggingen av hele strekningen fra Dørdal til Grimstad, vil gi et klimagassutslipp som tilsvarer 3 tonn CO2-ekvivalenter per innbygger i Aust-Agder. Det svarer til det samlede klimagassutslipp i Aust-Agder i et helt år. Hvor mye utslippet fra drift, vedlikehold og trafikk vil gi, det vet vi ikke. Nye Veier vil ikke opplyse om det. Når vi har sett på disse forskjellige rapportene og dokumentene og planene og budsjettene, så slår det oss at tallene spriker veldig. Vi er usikre på hvor sikre Nye Veiers anslag er. Vi er usikre på hvor mye andre utbyggers tall er, og vi er også usikre på offentlig statistikk. Vi har for eksempel prøvd oss å sammenligne Dørdal-Grimstad med Kvinesdal-Ålgård. Det er noenlunde samme type vei, noenlunde samme type terreng, kanskje litt mer utfordrende mellom Kvinesdal og Ålgård. Det vi ser er at det er store avvik i klimagassutslippene per kilometer vei. Det er også store avvik i hvordan de prissetter andre ting. Er jeg ferdig? Får ikke lov å si mer? Jo, kan ta en liten 30 sekunds avslutning. En liten 30, ja. Da vil jeg si at vi tror ikke at de veiprosjektene som Nye Veier foreslår,
løse transportoppgavene. Vi tror at gjennomgangstrafikk, å løse gjennomgangstrafikken, det er ikke det samme som å løse transportoppgavene. For eksempel er det slik at i Arendal så er gjennomgangstrafikken en fjerdedel av trafikken, tre fjerdedelen er lokaltrafikk. Gjennom Arendal skal det da bygges en firefeltsvei for gjennomgangstrafikken, mens lokalveiene som er overbelastet, tilførselsvei til E18 og så videre, de skal det nesten ikke gjøres noen ting med. Det andre er at man både i Risør og i Flekkefjord, så bygger man veien langt vekk fra byene. Og det er jo byene som veien skal betjene. Så i tillegg så er det jo slik at det som Nye Veiers prosjekt foreslår å gjøre, det er at de prioriterer personbiler fremfor buss og tog. Det er jo veldig rart når Agder fylkeskommune sier at tjenestereiser skal primært skje med buss og tog. Vi har prøvd å få ut erfaringstall på Tvedestrand Arendal, som allerede er i bruk. Det er veldig vanskelig. De trenerer eller sier de vet ikke, og så videre. Jeg tenker at vi må få frem flere erfaringstall for å kunne argumentere bedre mot de kommende veiprosjektene. Takk for meg. Tusen takk, Jørgen. Det var veldig interessant og godt å høre om alt den gode jobben som er gjort i Arendal. Da går vi videre, og det er siste innlegg. Og så, som sagt, er det bare å stille spørsmål i kommentarfeltene. Vi har en bolk hvor våre eminente innledere skal svare på spørsmål til sist. Og det er da siste innledning nå. Den går til Nils Åge Jegstad, som er stortingsrepresentant og medlem av transportkomiteen, og representerer da Akershus Høyre. Vær så god. Jeg kan vel si at vi nå beveger oss over den andre enden av ringen. For nå har det vært ganske mange innlegg for hvorfor man ikke skal bygge vei, og så skal jeg prøve å si litt om hvorfor man skal bygge vei. Men jeg tror kanskje jeg må oppklare et par, noe som jeg oppfatter som slags misforståelser om forhold til Nye Veier. Nye Veier har et oppdrag å bygge, de kan bygge de veiene de får tildelt, og det skal det bygges fire felt. Det de har frihet til, det er å bygge og bestemme i hvilke rekkefølge veiene skal bygges ut, og hvor store strekninger de skal bygge. Og så har de en årlig bevilgning som kommer hvert år, så de har en forutsigbar økonomi, i motsetning til Statens vegvesen, som er avhengig av de årlige budsjettene i mye større grad. Og vår erfaring med Nye Veier er at de har for så vidt også vært lufta på om de skulle få lov å bygge to- og trefeltsveier, men vi har lagt dem ved å bygge firefeltsveiene, for vi tror at, og de har også vært interessert for så vidt å bygge jernbane, men det er ikke en del av deres portefølje å bygge jernbane. Nå er vi i ferd med å ha nettopp en sak i Stortinget nå, hvor vi ser på alternativet til Bane NOR når det gjelder jernbane, for vi ser at kostnadene på jernbaneutbyggingen i Norge har sprengt alle grenser, så det er den siden av saken. Det andre jeg har lyst til å si er at samfunnsøkonomisk nytte er ikke, det kan være et brukbart argument mellom, når jeg skal vurdere litt mellom de forskjellige prosjektene, men det store og viktige dokumentet i samferdselspolitikken i Norge, det er Nasjonal transportplan. Og det bygges ikke prosjekter av noe i riksveier som ikke er prioritert i Nasjonal transportplan. Heller ikke Nye Veier kan bygge prosjekter som ikke står i Nasjonal transportplan. Og den rulleres jo hvert fjerde år og har nå en varighet på 12 år. Vi er jo nettopp i ferd med å starte opp rulleringen av neste periode, og jeg kan si at det som skjer nå er at vi, og det er vel en erkjennelse av at vi i politikken har vært altfor opptatt av hvordan, og ikke så mye over hvilke mål vi vil oppnå. Så i den nye Nasjonal transportplan så vil det fortsatt være en detaljert plan for de første 6 årene. Når det gjelder neste 6-årsperiode så er det mye mer strategisk tenkning knyttet til de ulike transportkorridorene i landet, og det tror jeg kan bli en veldig stor
en stor fordel, en nyvinning egentlig for hele transportplanen. Det gjelder ikke bare vei, men det gjelder fortsatt også jernbane. Det andre jeg har lyst til å si at for oss er jo vi mener fortsatt at uansett hvordan samfunnet, eller ikke uansett hvordan samfunnet utvikler seg, men vi tror etterspørselen etter mobilitet kommer til å være minst like stor i fremtiden som den har vært. At folk i Norge vil ønske å bevege seg, og at de vil, og vi må legge til rette for en mobilitet som har et mindre klimaavtrykk enn det det har i dag. Og jeg mener at det må skille klart mellom by og land. I byene så kan du i stor grad planlegge smart og redusere transportbehovet ved å legge arbeidsplasser og boområder i nærheten til hverandre og tilrettelegge for gang og sykkel til og fra jobb og i mye større grad. Og de byvekstavtalene vi har, og vi har lagt inn ganske mye penger til byvekstavtaler, det er viktige elementer i dette. Det andre er at jernbanen har en viktig rolle både på godssiden og på passasjersiden. Vi har jo sagt at jernbanen har tre viktige oppgaver. Det ene er å frakte folk til og fra arbeidsplasser i de store byene. Altså, vi har jo jernbanen som går inn og ut av de store byene. Det skal effektiviseres, det skal være et godt tilbud. Vi skal ha en jernbane som går mellom de store byene, og vi skal ha mer av gods fra vei til bane på de lange strekningene. Men Norge er langt, stort, det er tynt befolket, så vi tror at biltransport eller den individuelle transporten vil være viktig i overskuelig fremtid. Så kan man se for seg at det er ny teknologi og kanskje en ny generasjon folk som vokser opp i dag, i større grad vil bruke bildeling og ikke være så knyttet til sin enkelt som eier av bilene. Det vil være mye større bildeling, og det kan påvirke trafikkmengden i årene. Men det viser seg vel at det er kanskje særlig de som bor i store byene som er på det sporet. Hvis du bor ute på landet, så er jo noe av fordelen å ha en bil er at du behøver ikke være avhengig av noen andre. Men i en by så kan du leie en bil, det er jo bildelingssystemer, det blir jo mye mer av det i Oslo er det, og vi ser jo at det er ungdom i dag i de store byene, i hvert fall, jeg bor jo i Oslo-området, de tar jo ikke sertifikat engang, de baserer seg egentlig på kollektivtransport og eventuelt en fremtidig bildeling. Og så er jo dette med selvkjørende biler som jeg tror, som sikkert kommer, men jeg tror at uansett om bilen er elektrisk eller drives på en annen måte, så vil vi håndtere, så er bilens utfordring, det er arealbruken og det er antall biler. Det vil vi alltid måtte forholde oss til. Så er dette med samfunnsøkonomisk nytte, ja, det er, som jeg sier, det er vel ikke ett prosjekt til landtronalt transportplan som er samfunnsøkonomisk nyttig, hvis man skal se sånn rent økonomisk på det. Men det er noen andre faktorer som dukker opp, og vi kan jo se hva som har skjedd i Oslo etter at man fikk lagt veien under bakken mellom Filipstad og opp til Theisen, altså fjellinjen og Operatunnelen. Altså det som skjer på miljøsiden i Oslo med bilfrie gater og alt det som er positivt, det er jo mulig, fordi man allerede har gjennomført de store investeringene på veisiden, fått det bort fra overflaten og under bakken, og kan bidra til at det kommer. Men Operatunnelen var heller ikke lønnsom. Men når du ser hva som skjer over bakken, når veien kommer under, du ser på byutvikling, på tettstedsutvikling, der hvor man har et godt transportsystem, så ser man det at det er jo også ikke prisgitte størrelser, så ser man at dette har stor betydning for samfunnsutvikling. Og så kan vi diskutere litt, og det er mange som gjør. Altså, jeg tror vel at bakgrunnen for ferjefri E39 var et svar på Intercity på Østlandet. Det var da når vi åtte fylker, jeg var fylkesordfører på det tidspunktet hvor vi realiserte, eller ble enige om åtte fylker at vi skulle bygge Intercity-trianglet. Vi hadde ikke med Hønefoss. Og det kom jo inn i planen, så var det et nok så overraskende, tror jeg, for de på Vestlandet, og som da snakket litt hånlig om sitt intercity, og så ble det en ferjefri E39.
Og så tror vi jeg det prosjektet har noen svakheter som sikkert må tas opp i fremtiden. Det ene er litt det som ble sagt på slutten her, det å legge veiene utenfor byene for at man skal komme fort forbi. Det tror jeg ikke er lurt, for det at rett og slett så viser seg at der hvor man bygger nye veier, altså de fleste som bruker de nye veiene, de skal stort sett i det senteret den går forbi. Og det er mye av trafikkmengden. Jeg har selv hytta oppe i Oppdal, og kan si at den Oppdal bygde la jo veien ikke helt utenom, men det er klart at folk skal jo innom Oppdal sentrum når de først er på veien. Så er det vel, jeg skal ikke bruke så mye tid, for det er en relativt liten del av dette, men jeg tror at vi har sett på nå blant annet dette med firefelts veier. Vi har tatt i ordet for at man kanskje i stedet for 2-3 skal bruke smal firefelt. Det tar ikke så mye areal. Det er mer trafikksikkert, vil jeg påstå, i forhold til fordi at det gir muligheter til forbikjøring hele tiden. Du får ikke en opphoping av aggresjon som bilister som har kjørt en 2-3-4-5 kilometer bak en annen og ikke får kjørt forbi. Og og vi har bedt om at det skal bli en av veinormalen til veivesenet, slik at vi kan ta det som et likeverdig alternativ med annen 4-feltsvei eller eventuelt 2-3-feltsvei. Og jeg ser på at vi kommer til å måtte bli mer, vi skal være bevisst på arealbruken. Og jeg tror heller ikke vi kommer til å bygge veldig mye mer av de der store prosjektene som er sånn felles jernbane- og veiprosjekter. Den samordningen der, den er tvilsom om den er lønnsom. Man tar i hvert fall forferdelig mye areal. Og det dreier seg om to transportformer som har helt andre krav til linjeføring. Den ene jernbanen er veldig stiv i linjeføringen. Veiene kan tross alt gå både i sving og opp og ned. Det er sånn. Men til slutt bare litt mer om til ett punkt om nye veier. Det de har oppnådd er at de får massebalanse. De bruker massene i det veien de bygger, og de planlegger ikke veier de ikke bygger. Det tror jeg er to av de tingene som vi har lært. Jeg kan stoppe der, så får vi sikkert spørsmål. Ja, takk. Takk, og takk for kommentarer. Da åpner vi for spørsmål, og jeg skjønte sånn at det har kommet inn litt ulike spørsmål i kommentarfeltet, Holger. Det har kommet inn noen spørsmål. Jeg klarer jo ikke å dy meg for å stille et selv også, da. Og det går egentlig rett på Nils Åges litt sånn nest siste, det der med smal firefelt og det i stedet for 2-3-felt. For nå har jo Statens vegvesen utredet dette her, da. Og de sier jo at det er mer trafikkfarlig. Det viser jo den utredningen veldig tydelig. Den viser at det krever mer areal, og at det blir vesentlig dyrere. 150-600 milliarder kroner. Og når dere snakker om vi må løse transportutfordringene i hele landet, så er det veldig vanskelig å forstå at du skal sylte ned så mye penger på å lage veiene bredere, i stedet for å bruke mer av de penger på å utbedre veier på Vestlandet, i Nord-Norge og andre steder hvor det både er rasfarlig, og der det er smale veier som faktisk trenger en reell opprustning. Det Jørgen ikke nevnte med E18, det er jo at der skal jo en vei som ble bygd ferdig i 2004, en flott vei med midtrekkverk for 90 km i timen, faktisk erstattes av en ny til 110 som koster mange milliarder ekstra. Så at dette her er distriktspolitikk og sylte med så mye veier, det har jeg veldig vanskelig for å forstå. Så spørsmålet er jo egentlig, er dette det samfunnet trenger, å lage veiene bredere og raskere når det helt nødvendigvis går ut over andre veier som hadde trengt opprustning. Så vet jeg ikke, Silje, skal jeg ta alle spørsmålene jeg har under ett? Nei, nå tenker jeg da skal Nils Åge få lov å svare på det først, og så går vi videre og tar de andre. Jeg må tillate meg å tvile litt på regnestykket til Statens vegvesen. Vi har jo noen smale firefelts motorvei. Jeg tror faktisk det er mye mer trafikksikre enn disse andre veiene. Fordi at det er faktisk, du har de fleste ulykker er møtelykker. Og møtelykker, det er nesten ikke møtelykker på en firefelts vei med midtdeler. Det er,
Jeg har faktisk opplevd her i Vestby at noen har kjørt så fort at de har gått tvers over veien over midtrekka og vært inn i motsatt på den andre siden, men det ikke ulykker på den type veier i noe større der enn andre steder, så det tviler på det regnestykket. Og vi kommer til å måtte bygge, men dette er jo normal, altså det er jo lite trafikk, så kan du sikkert bygge både tofeltsvei og trefeltsvei, men vi må ha noen, vi mener smal firefelt kan erstatte to-trefeltsvei mange steder. Og så en ting til slutt, det er vel 90% av veiene våre er fylkesveier, og det er en av de store utfordringene som staten har, det er å få opp standarden på fylkesveinettet. Og det tror jeg også blir mye mer sentralt i ny nasjonaltransportplan, fordi at mye av næringstransporten er helt avhengig av gode fylkesveier som fører fram til omlastings- eller terminaler for å komme på jernbanen, hvis gods går på jernbanen, eller skal vi overlaste omlasting. Så fylkesveinettet vårt blir viktigere og viktigere, og vi kommer til å få mye større fokus på det i ny nasjonaltransportplan, selv om det forstått ligger under et annet departement. Tusen takk for det. Da åpner vi for litt av de spørsmålene i kommentarfeltet. Jeg tenker kanskje vi kan ta, har vi tre vi kan ta? Jeg har egentlig cirka tre spørsmål her nå, ja. Ja. Og det er jo ikke bare til Nils Åge, som han liksom er forsvareren av regjeringens politikk her. Men jeg tenker Morten er jo ikke minst en relevant å svare på noen av de faglige spørsmålene her, så får vi jo se om de andre også kan bidra. Det ene går på verdsetting av natur. Altså jeg klarer ikke å gjengi disse ordet, for det er litt sånn som går litt over hverandre, men det ene tema som går igjen litt her, det er dette med å verdsette natur og ting som ikke har noen kroneverdi i regnestykket i dag. Burde dette tas mer inn? Naturmangfold er jo minst like viktig som klima. Hvordan prises dette, og har vi noen muligheter til å prise det på en bedre måte, slik at det blir bedre tatt hensyn til? Det er det ene. Så får dere merke dere spørsmålene. Det andre går på dette her med at vi har lobbyister i systemet. Altså, Nye Veier ble nevnt som en ny aktør. Nils Åge nevner jo at de jobber på oppdrag for staten, altså regjering, storting gir dem oppdrag, men er det betenkelig at Nye Veier da også blir en lobbyist for motorveier? Og det er også en som skriver her som sier at Statens Vegvesen opptrer jo også i stor grad på samme måte, at de jobber for å bygge større og bredere veier, for det er jo i deres egen interesse er det jo da mulig å påstå. Det tredje så har vi et par til, vi ser om vi får tid til. Det går på, det er kanskje mer til veiingeniørene, men hvordan går det an å oppnå bedre lokalsamfunn ved å for eksempel legge lokk på veier uten å måtte øke veikapasiteten? Er det noen muligheter for det? For det er jo et problem. Nils Åge var jo inne på dette her med tunneler i byene og sånt, men det som gjerne skjer er jo at det blir en økt veikapasitet som følge av det. Finnes det noen muligheter til å gjøre det på en måte som ikke gir den økte veikapasiteten? Takk. Da tenker jeg jeg starter med å gi ordet til Morten for å svare på litt de spørsmålene du tenker at du vil kommentere noe på. Vær så god. Ja, det var særlig spørsmålet inn da. Og spørsmålet var om man kunne verdsette naturinngrep, miljøkonsekvenser. Og svaret på det er jo ja, du kan verdsette hva som helst, men det er ikke alle verdsettingsmetoder som er like gode. Altså, du kan jo spørre folk hva er du villig til å betale for å bevare det her våtmarksområdet. Og ja, vi som synes det er viktig, vi er villige til å betale mye, men innerst inne vet jo at vi aldri vil bli avkrevd betaling for det. Så det er litt av grunnen til at i og med at verdsettingsmetodene er så usikre, så har man valgt å og inkludere det mer som en kvalitativ vurdering. At man utreder, beskriver konsekvensene, og det tas med i beslutningsgrunnlaget. Jeg tror det er riktig. Men det som Tom var inne på, så er det jo at det her har ikke hatt noen påvirkning på konklusjon. Jeg tror heller ikke at selv om vi har verdsatt inngrep i Reksteren, for eksempel, og kommet frem til at det har en verdi på X milliarder i dagens kroner,
så tror jeg det er den andelen har blitt såpass liten at det har blitt enda mer skjult i beslutningsgrunnlaget. Så jeg tror at måten man gjør det på i dag er den riktige, og så er det jo litt opp til den enkelte om man er enig eller uenig i konklusjonen eller ikke. Takk. Skal vi se, vi begynner å gå tom for tid, så vi skal rase gjennom de siste spørsmålene nå. Men Tom, jeg tenkte, det her med lobbyister i systemet, har ikke det litt det som er, man har tenkt litt i Hordaland med Hordfast? Ja, altså, jeg har en lang fortid i faglig. Jeg begynte å abonnere på Statens Vegvesen sine utklipp av aviser i Hordaland på 80-tallet. Jeg tror det tok 10 år før de oppdaget at det var meg som fikk den bunken med utklipp. Og så har jeg jo vært satt i bystyret i 8 og i fylkestinget. Sånn at jeg må jo si det at jeg hadde en dobbel erfaring med Statens vegvesen. Fordi at i noen av utredningene, for eksempel byutvikling i Bergen, der hadde de en eksemplarisk utredning hvor de viste frem alle alternativene. Nærmest alle de politiske, om ikke hvert politisk parti, men i hvert fall alle forslagene ble utredet på en veldig nøytral og ordentlig måte. En bilby, kollektivby, balanse midt imellom. Sånn at jeg har en veldig dobbel forhold. Og her tror jeg Nils Åge har rett. Altså, det er by og land her. Når det gjelder utenfor byene, så mener jeg at Statens vegvesen er rå. Altså, de er en lobbyorganisasjon som burde vært tatt kraftig. Og her i Hordaland så vi det. Under den dagen fylkestinget skulle ta sin beslutning om nasjonal transportplan, så klarer altså veidirektøren å gå ut og plutselig den ene dagen å undergrave den faglige eller enigheten om kombinert jernbanevei mellom Arna og Voss. Og hun hadde sikkert hatt 10 år til å gjøre dette, men akkurat den dagen følte hun at det andre prosjektet, Hordfast, var så kritisert at hun begynte å lage et flankeangrep med faglige argumenter den dagen politikerne satt sammen for å se på dette. Det er klart at det her var en misbruk av sin faglige autoritet. Men jeg må bare få si en kommentar til Morten og dette med prissetting. Lynkjapp. Nei, men da skal jeg bare si at vi prissetter jo tid, vi prissetter liv, og vi kan prissette andre ting også. Men jeg er helt enig med Morten at det er ikke den rette veien å gå på. Den rette måten å gjøre det på, det er å ta hensyn til de veldig gode, mange av de utredningene som er gjort, og som bare forsvinner i konklusjonen. Takk, og så tenkte jeg bare helt til sist, Nils Åge, om du, altså det her spørsmålet om oppnå bedre lokalsamfunn, hvor man da kan legge lokk på trafikken, men uten å nødvendigvis øke kapasiteten. Er det noe som vi kan gjøre for å gå litt mer i den retningen? Det kommer vel litt an på de lokale forholdene. Vi har jo vært i Oslo, har vi jo, siden jeg hører til Oslo, så blir det mye snakk om Oslo, men vi hadde jo noe som heter Gerhardsen-lokket. Det var jo å legge lokk over Groruddalen for at det ikke skulle, for nye, når E6-en skulle komme. Men samtidig så er det klart at det krever jo at det ikke kommer, at det er terreng for det. Altså, tunneller er jo, da er de under bakken, og jeg må si det som har skjedd i Oslo på tunnelsiden har jo vært en velsignelse for de som nå er styret i dag, som kan gjøre byen bilfri, fordi at de kan lokalisere all gjennomgangstrafikk under jorda. Og det er, der hvor det ligger til rette for det, så er ikke det noe særlig dyrere heller enn å begynne å bygge lokk. Så jeg tror det er litt avhengig av hvordan terreng og sånn er, men ja. Takk, da er vi 2 minutter på overtid. Egentlig en av de tingene jeg har lært meg aller best i denne koronatiden er jo at man skal være nøye på å avslutte sånne videotype møter i tide når man sa man skulle. Så 2 minutter på overtid, men det får bare være. Tusen takk til alle som har fulgt oss og alle som sendte spørsmål. Vi har ikke fått besvart alle, så det skal vi prøve å få gjort i kommentarfeltet, så alle får svar på det de har lurt på. Og tusen takk til panelet vårt. Hadde vi møttes fysisk, hadde dere jo fått en liten gave av oss, men da får vi spare det til neste debatt vi inviterer dere til. Og så er det bare å følge Naturvernforbundet sin side. Det er masse webinarer som vi har fremover, og som vi allerede også har hatt, som ligger ute, som man kan se på og få med seg og lære noe nytt. Enten det er om oljepolitikk eller små fugler. Så det er mye forskjellig. Så takk for nå, og ha en god kveld videre.